Det er helt sant, sa den ene gutten til den andre. Mobilen ringte. Han svarte ikke. Han så at han hadde 20% igjen av batteriet. Sammen steg de opp på havet foran stedet der prinsens slott lå. Det var enormt og nydelig. I hovedstaden der hun bodde, var det alltid mye liv å røre. Og en dag dukket det 2 gamle damer opp ved hoffet. Det var ikke dronningen vant med. Og dronningen ville nødig at sønnen skulle ende opp med en sånn møkkajente. Vi kom fra både øst og vest, både kjørende og gående. En natt da kona ikke fikk sove, vandret hun ut på balkongen og fikk øye på lyset. Av og til syntes hun at hun så noe som beveget seg der inne mellom de store trestammene. Det skulle vel ikke være ulven? Aldri er det fred å få. Hvem er det som banker og maser nå? Spurte Revenka. Det er en frier, sa Korsa og himlet med øynene. Hold munn på deg, skrek Askelise så høyt hun bare klarte. Ypper du, eller? Ikke jeg, nei, sa jenta. Men vent litt. Kanskje venninna mi gjør det? Så sprang Mumla Gåsegg av garde. Da hun kom dit fienden var, sette hun seg ned og fant fram nistepakka si. Du er like klok som du har vakre føtter, du, sa prinsessa. Snipp, snapp, snute, sa jeg.